Før jeg, flyttet til Oslo og begynte i VG, så jobbet jeg i mange år i Trønderavisa. Jeg stendte her. Fylkesavisa Nord-Trøndelag. Og det var forskjellige turer man gjorde seg. Skulle på et reportasjeoppdrag oppe i Namdalen. Og kjørte noen bil da. Og helvedes oppover da, så kaffetøst da, så jeg svengte inn på Heia, på Snåseia, på kroa der. Og da jeg jobbet der da, i Trønderavisa, så var jeg jo fotograf da. Og det var jo den tiden at det handlet om å ha størst mulig fotobag og minst 3 Nikon-kamera og fullt. Linser og utstyr og sånn da. Ja, så det var bare forferdelig tungt da. Og inn på kaffeen der, og så slo man ned med et bord da. Ved nabobordet da satt en kall og studerte. Jeg kom inn der og sa, ja, det blir tungt, ja, ser jeg. Ja, jævla grunnig, sier jeg. Ja, jeg gjør det også. Jeg selger det, sier jeg. Ja, er du selger, sier jeg. Ja, ja, hva du selger da? Jeg preventiver. Ja vel. Og så, du reiser selv preventiver, og så... Har du med sønnen din nå, sier jeg? Nei, det er en reklamasjon fra Snåsa.